Men jeg sier dette med filmkritikerprisen for at noen år etterpå så oppstod det jo en liten, vi må jo ta med den anekdoten jeg har sagt, en liten duell mellom oss to. Dere hadde hatt premiere på Julia Julia, en sommerlett, en florlett, ja, hva skal vi kalle det, en komedie? En vi kalte livsfæring. Det i hvert fall det, du gjorde ikke det, men vi kalte det det. Nå var det riktig nok Øyvind, kollega Øyvind Thorsen i Aftenposten som anmeldte Julia Julia. Ja, ja, så men dere... sånne detaljer tok vi oss aldri. Vi sa det i, vet du, i den filmen som heter Leve sitt liv, Wenche Foss, og da la vi Wenche Foss få den replikken om at eksakte detaljer aldri vært min sterkste side. Nettopp. Men det som skjedde var da at filmen hadde premiere i Oslo dagen før den skulle vises på Haugesundfestivalen. Og så skrev Øyvind en anmeldelse som kanskje var litt betinget i hyllesten. Si det kan man si. Det kan man trygt si. Ja. Og så dro du over til Haugesund, og så hadde du blitt intervjuet i radio. Og da sa du noen ting om at du kunne ha lyst til å klappe til kritikerne og sånt noe. Var det omtrent det? Du var i grunn ganske skuffet og indignert, og det kan man skjønne. Og så kom vi til pressekonferanse i Haugesund. Og jeg da selvfølgelig måtte jo gjøre min journalistiske plikt som førstemann, og så stille spørsmål om du holdt fast ved den intensjonen du hadde erklært i radiointervjuet tidligere på morgenen. Og da så du grunnlig på meg og litt irritert og sa at jeg kunne ha lyst til å klappe til deg også, sa du. Og da var det at den store skandalen skjedde, nemlig at kollega Arvid Andersen i Dagbladet reiste seg. Og du hører med til historien at Arvid var blitt torturert nok så mye av Gestapo på misjonshotellet i Trondheim under krigen. Så hvis det var den minste antydning til maktbruk i lokalet, så forsvant Arvid. Og Arvid sa, dette orker jeg ikke å høre på, og så gikk han ut, og så måtte vi andre forsvinne da i solidaritet, og dette ble en svær historie som vi i grunnen har tillit til hverandre, tror jeg, etter hvert. Ja da, men det er likevel sånn at altså, jeg vil ikke påstå at min hukommelse er verdens beste, men den er bedre enn din. Ja. Og det er sånn at altså, det var ikke jeg som ble intervjuet på radioen, det var Sven. Ja. Jeg satt jo i flyet med et sånt tomannsfly sammen med Knut Husbø, for vi skulle jo ikke til Haugesund, men så måtte vi det på grunn av den kritikken. Så måtte vi jo reise dit for å være med på denne pressekonferansen da. Og da vi kom inn der, så spurte du ganske riktig, du tok ordet og spurte om jeg mente det samme som Sven. Ja. Jeg ante jo ikke hva han hadde sagt, for jeg hadde sittet i fly. Men så sa jeg at jo, men det er nok riktig. Så du gjør nok også lurt å holde deg unna meg, sånn på en armlengdes avstand i hvert fall, for at, ellers så får jeg lyst til å tørke trynet inn på deg. Tror jeg nok at jeg sa noe sånt. Ganske nøyaktig. Og så, og da var det du sammen med en del andre kritikere, da reiste dere opp og gikk. Og jeg husker godt at du mumlet skjegget, som du vel også hadde den gangen. Ja, ja, ja. Og da sa du at... ja, jeg sa et eller annet jeg gikk forbi. Om noe om korpoli avstraffning eller noe sånt nå. Oh, ja. Ja. Og det var vel, hadde vel da kanskje med din kollega fortid å gjøre da, som jeg ingen andre av oss visste noe om da. Men i alle fall så sa Tor Erling Staff, sa noe den gangen da, som var vår advokat den gangen, han sa at for dette ble jo et spektakel av. Og da sa han at ja, men altså, det er jo åpenbart at dere utviser jo verdens største aktsomhet, for dere ber jo folk om å holde dere unna. Så. Ja, jeg tror vi skal være glad for at vi kom ned på bena om kjeften gikk. Ja, så ja da.
Så det var nå det, og efter hvert så utviklet det seg en slags duelltilstand mellom en del av oss kritikere og dere, og dere stimulerte oss, og vi stimulerte vel kanskje dere, og det var muligens mest ubehagelig for dere. Jeg tror nok det, og hvorvidt dere stimulerte oss, det vet jeg ikke. Jeg tror dere sementerte oss, det tror jeg dere gjorde. Ja.